One small step for man, one giant leap for mankind. Hei, velkommen. Jeg er Tor. Dette er Skogfar. Og i dag skal vi snakke om Neos Overshoe, eller det som vi kaller i Norge fotposer. Her har vi boksen. Jeg kjøpte den av hektapotur.no, og de var veldig hjelpsomme med å finne riktig størrelse. En fotpose er en sko som man trekker utenpå sine egne sko, og litt oppover leggen, sånn at man slipper å bli våt og kald på vinterstid. Jeg som har vært i militæret, har stiftet god bekjentskap til dem. De gjorde føttene mine veldig varme, selv om det var 30 minus. Så skal vi se litt på disse her. Her er fotposen. Det er en Neos Overshoe, eller som vi kaller en fotpose. Og det er en sko som er en del større enn min egen sko. Og det skal den jo være, siden den skal være over. Jeg har størrelse 43-44 i gåskoene mine, mens disse her da må være en del større. Så det man da gjør da, det er å få den her på foten. Når vi skal få på skoen da, så skal jo den inn i toppen her som en vanlig sko. Og som du ser så er den ganske greit dimensjonert større enn min egen sko. Men heldigvis har de fra Neos ordnet noe som var litt lettere enn den militære skoen. Det er at man kan åpne opp hele skoen så den blir kjempestor. Og da er det bare å druse den inn. Pakke foten godt inn med borrelåsen her. Og spenne over. Der er den. Ta den andre også. Jeg kjenner med en gang jeg har fått på meg skoen og at det varmer veldig. Sånn, der har vi det på de. Nå har jeg muligheten til å få snø helt opp hit, uten at jeg får snø over støvelskaftet. Og beina mine har nå fått et ekstra lag med luft som beinet varmer opp. Så da blir skoen varm, og fotposen varmer opp skoen, og da skoen varmer opp beinet mitt. Men noen ganger så er snøen enda dypere. Da har vi muligheten til å gjøre dette her. På toppen her så er det en strammesak. Så da har man fått den til helt over leggen. Så nå har jeg skoene på, og for meg så kjennes det som skoen sitter veldig fast på foten. Den kipper ikke eller noe sånt nå. Jeg kan gå helt normalt.
Jeg føler meg litt som en astronaut med de skoene her på. Houston, contact with a test. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2. Disse skoene er veldig kjekke å ha på seg når man sitter mye stille, kjører snøskuter eller whatever. Denne sålen her er jo veldig grov, svære tagger og sånn, så jeg tror disse her vil fungere veldig godt på snø. Jeg vet ikke hvordan det er på is, men disse er en del bedre enn det Forsvaret leverte. Disse skaffet jeg fra hektapotur.no, og de hadde en veldig kjekk graf der, som sa at hvis man har størrelse 43, så burde man gå for den skoen som var i størrelsesorden større da. Så denne her kjøpte jeg XL, fordi XL var da det størrelsesnummeret større enn det jeg hadde. Og det stemte på en prikk. Så hvis du er interessert i disse skoene, så vil jeg nok anbefale deg å gå til Hekta på tur og kjøpe de der. I hvert fall se på den grafen for å se hvor store sko du har. Fordi trikset er at de skal være så store at du får plass til hele skoen din inni. Og hvis du kjøper en litt for trang fotpose, så gidder du ikke å bruke den. Da er det bedre at den kipper litt og sånn, for det viktigste er det lufta som kommer inn i skoen, og ikke at den sitter super på. Så kjøp så stor fotpose at du får plass til hele vanlige skoen din inni. Da lurer jeg bare på om jeg skal hoppe meg hjem, og så får jeg takke for at dere fulgte med. Dette her er video nummer 49, så jeg er veldig, veldig glad for alle dere som har orket å følge med på alle disse videoene. Så nå skal jeg bare hoppe meg hjemover. Så da ses vi neste gang.